sammen. Norge der ute, brum brum. Dette her er da Theodor. Og jeg er intervjuet av Henrik Allum på, hva var det du kalte? Henrik, hva var det du kalte studioet ditt for igjen? Hva sa du for noe, Theodor? Hva er det du kalte studioet ditt for igjen? Jo, dyp yoga. Dypyoga.no. Er det sånn man sier det? Ja, det er helt riktig det. Velkommen. Nei, det er det vel ikke. Det er deepyogapractice.no. Ja, men jeg vil jo bruke det norske navnet. Åja, da bruker du det norske. Ja, så deepyoga, og så, ja, ok, greit da. deepyogapractice.com. Velkommen da. Ok, god ettermiddag, morgen, kveld eller natt, eller når på døgnet du plukker opp denne podcasten her. Uansett, dette her er en begivenhet som kommer til å gå som ild i tørt gress og bli oversatt i mange språk, fordi det som skal skje i dag, her og nå, hjemme hos meg, det er noe helt unikt. Du hadde aldri drømt om at dette skulle skje. Så forbered deg. Gjerne gå på et stille sted hvor det ikke er noen andre, så du kan ta det her ordentlig inn. Og ja, nå er det sånn at Theodor, 80-talls og 90-talls stjernen Theodor, den gule bamsen fra julekalender og Sjunkel Rolf og hele pakka, han har blitt klonet og har hele tiden levd på et kloningssenter under bakken i Oslo. Ikke som en dokke på kostymelagret i NRK, nei, som en klone. Og det de har gjort er at de har rett og slett, altså dere vet jo at den teknologien vi ser rundt oss her i samfunnet, altså teknologien til militæret, den er 50 år tidligere og forut for vår. Så det å klone en tøybamse og skape liv i den, det er no fix, ikke noe problem for de folka her. Og det er det som har skjedd. Og han kommer her nå snart, han er på toalettet, og vi ble enige om å gjøre det opptaket her, men, og det er derfor det ikke er publisert før nå, det er jo, dette er jo tatt opp nå i juli 2019, så måtte han få gjøre forberedelser så han ikke får problemer etterpå når dette her kommer ut da. Skal vi se, her kommer han. Ja, kom inn du, Theodor. Hei. Hei, du, nå har jeg introdusert deg for lytterne våre. Jeg har fortalt om hva som har skjedd med deg siden ja, Portveien 2 og julekalender og sånn. Ja vel, la meg bare starte med å si hallo Norge, hallo, brum brum. Hvordan går det, Norge? Brum, brum. Ja, det jeg tror at folk er ganske sjokkert når de nå skjønner at du har bodd og i det hele, først og fremst at det finnes et kloningssenter under Oslo. Og for det andre, at du nå står her i levende livet, full av fart, klar for kamp, som en liten ekte bjørn. Brum, brum, her må jeg bare stoppe deg litt, Henrik. Fordi at kanskje seerne dine har glemt meg, eller dere der ute i Norge. Fordi jeg var ganske stor, skjønner dere, på 80 og 90. Det går bra, ikke gråt. Jeg vet det, Theodor. Men du, hør her, vent litt, slapp av. Ja, men det går bra. Jeg er så lei meg, fordi jeg savner rampelyset, skjønner du, brum, brum. Jeg var en stjerne, en av de sjeldene. Det vet vi, Theodor, og når du nå kommer ut med det her, altså nå har du
Nå er det jo sånn at du kan ikke komme ut med det her før det har gått noen måneder. Fordi da kommer du til å få repressalier fra lederne på kloningssenteret. Åh, det har jeg allerede gjort, Henrik. Brum, brum. Og bare for at seerne dere skal vite på hvilket nivå denne podcasten, som dere kaller det så pent, er på, brum, brum, så vil jeg bare begynne med, Henrik, og dette her visste du ikke. Men jeg kjenner til og med faren din. Nils Allum. Ok, Theodor, men han er... Glem han. Fordi dette her er mye mer interessant. Folk har lyst til å høre på hva som skjer på kloningssenteret under Oslo. Ja, det er det jeg prøver å fortelle deg, Brum Brum. Fordi at nede på kloningssenteret så var det en del leger. Og de pynta jo på, sånn som for deg, så prøvde vi å skaffe deg lønn da, og vi fra NAV. Og det faren din sa, for han var sånn gammel druide. Og det han sa var at, kan dere gi gutten min en pen og pyntlig diagnose, så han kan få seg en lønn? Og dette vet ikke du nå, men det her pratet vi brom brom med legene, altså under i kloningssenteret. Jeg skjønner. Så hele det her med at jeg fikk bipolar, og som visste seg at det ikke var det når jeg slutta på piller, alt det der var bare sånn der slags skues, akkurat som en Truman Show da, på meg. Altså, for å si det sånn, du sa jo det selv, at vi ligger sånn cirka 50 år foran dere i tid. Skjønner du? Brum, brum. Ja, teknologisk, ja. Jeg har jo skjønt det nå. Etter at du har vært her et par dager og på en måte gitt meg full oppdatering på hvordan dette her foregår. Men uansett da, for lytternes del, jeg synes at et perspektiv som er veldig interessant, ja, det er du er der nede, du kjenner mye til den militære teknologien vi her over bakken ikke kjenner til. Du kjenner alle disse andre kjendisene som også er kloner, som vi også ikke vet er kloner. Å ja, brum brum, hele NRK, hele røkla, altså, bare du nærmer til Siv, ja, altså, du... Siv Jensen er der, Erna er der, Kjei Grande, altså hør på de navnene, du hører jo at jeg er laget på kloningssenteret, Solberg, Kjeiv, Grande, brum brum, Sives, Stive, Siv, brum, brum, kom igjen da. Altså det er bare skuespill det vi ser her, altså på TV og radio, nyheter og så videre. Ja, men problemet, Alan, nå skal ikke jeg være noe sånn som peker fingeren, det er sånne som deg som lager problemer. For vi hadde fikset alt for deg med fin diagnose og med de legene og sånn, brum, brum. Men når du ikke følger reglene, det er da... Problemet begynner, vet du. Ja, men hør her nå. Vi må ha en diskusjon om Erna Solberg. Ja. Fordi nå kjenner jo du henne fra der nede. Hvordan er det forresten når du blir klonet? Har du fortsatt en følelsesmessig kropp, eller er du bare en robot? Eller hvordan er det der egentlig? Altså, det er som om du er den du er, uten at du er det. Skjønner du litt hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva du mener, men når du er en klone, så er du en litt dårligere kopi av originalen. Det er du jo. Det blir som en kopimaskin, det. Når mange nok ganger så blir den jo dårlig til slutt. Du sier noe der, men altså, vi har lagd alt der. Vi ligger langt foran dere i tid. Alt er planlagt og sånn. Dere skjønner ingenting. Jeg har hengt med disse folka her i nå snart, ja, i hvert fall i 40 år under der. Men du, det her med å føre hele det norske folket bak lyset, er det en del av planen? Altså, det her er å signere over hele... altså at EU skal bestemme over norske energiressurser gjennom ACER. Hva var det for noe? Altså, nå får jeg veldig vondt av Erna da, fordi egentlig, selv om hun er statsministeren, brum brum, så hun har jo ikke noe stemmerett. Skjønner du? Det er ganske, hva kaller du det? Sånn, ja, du synes det er synd på henne? Absurd at statsministeren ikke har stemmerett. Jo, hun har stemmerett, det er bare noe hun har fortalt deg. Nei, men du skjønner ikke det her, fordi at det... Dette er disse her folka i Israel og USA som styrer. Ja, det kommer masse leger der fra både USA og Israel hele veien, det der. Åja, så... Det er de som styrer det der. Ja, er det du mener med at hun ikke har stemmerett, ja? Å, fy, det er det. Det er det jeg mener med at det var helt... Jo, det var det ordet lett etter, brum, brum, paradoksalt. Ja, ikke så... Det er så paradoksalt. At Erna er statsminister,
men har ikke noen stemmerett. Brum, brum. Ja, jeg skjønner, så hun er rett og slett, hun må bare ta ordre, hun da, fra disse legene og folka som kommer fra USA og Israel. Alt er ordre fra øverste hold, og så, altså det problemet er når det er, altså nå skal ikke jeg være frekk, for jeg er en svær fan av deep yoga, altså det er deep yoga, det du kaller seg, brum brum. Deepyogapractice.com. Jeg er kjempefan, men altså, du er, følger ikke reglene helt av dem. Som de andre, skjønner jeg. Nei, jeg reagerer jo da når hun liksom overdrar med et pennestrøk norsk selvråderett over energiressursene våre. Ja, det er en ting. Ja, alle er lei seg, og vi er så lei. Nei, hun gjør jo det her med vilje, for hun får beskjed om det. Og så er det jo også sånn at hun har jo, sør meg, satt mange flere tusen amerikanske soldater på norsk jord. De har opprettet en base her og sånn. Ja, men det var nødvendig. Altså, de lagde en base i Vardø som hadde 15 etasjer under bakken, en sånn satellittradar. Hvorfor skal vi ha det her? Jo, nå skal jeg fortelle deg. Det er en gammel deal mellom Israel og USA, fordi de hadde lovet 3000 soldater å få lønn. De hadde lovet at de skulle betale dem og familien over. De skulle, ja, men det, altså. Skjønner du? Okay, ja, jeg skjønner det. De amerikanerne hadde ikke jobb, brum, brum, i Amerika. Statene, ja, fordi de, alle er på dop der og sånt. Så de lovet dem å jobbe med god mat og logi og penger og nye drakter. Nye drakter, ja. Ja, nei, ja, altså, det synes jeg jo er horribelt. Og så er det jo sånn at hun skal jo privatisere alle velferdstjenestene. Sånn som for eksempel barnevernet. Hver gang staten tar et barn, så havner jo alle penger i Cayman Islands. Ja, men overskuddet. Hele barnegreiene, det der, at det er jo på høyt, høyt nivå. Og du vet, det er skumle greier, brum, brum. Ja, havner det noen barn nede i kloningssenteret også, eller? Har du noen barn på kanalen din akkurat altså, det, nå, brum, brum? Har du noen barn på kanalen din akkurat nå? Du kan snakke fritt, for husk, det her kommer ikke ut for 6 måneder etter at vi har tatt det opp. Vel, altså, jeg og Eli, vi har pratet om det mange ganger, brum, brum, under der. Og så, sorry at jeg har fått litt sånn slang språk. Det har vært tøffe år under jorda, for å si det sånn. Brum, brum. Så litt av den uskylden du pleide å høre meg, da, brum, brum, den er kanskje litt borte, men ikke sånn, så har jeg ellers snakket om at alle de barna som skriker der nede, brum, brum, det er så forferdelig. Vi hører jo dem hele tiden, brum, brum. Ja, å fytterakker, så de rett og slett alle de barna som har forsvunnet siden 90-tallet, jeg tror det er rundt 5000 under barnevernets omsorg, de har forsvunnet ned i kloningssenteret. Ja, altså. Brum, brum, de sender dem oppover i Nederland og hele pakka dette. Og du vet, når noen lager trøbbel for oss, for eksempel sånn, ja, vi føler jo litt, det har jo vært litt snakk om deg og hun pakistanske jenter du jobber med. Men det gjorde også, brum, brum. Ja, hva snakker dere om oss der nede? Altså, mange er fan av deg, Alun, Henrik. Mange er fan. Og mange liker deg. Eli er kjempefan, brum, brum. Hun er faktisk. Nå skal ikke jeg avsløre for mye her på live podcast. Men Eli er litt småforelsket der, brum, brum. Ja, hun er det, ja. Jeg trodde hun var mest glad i potetgull og hamburger og sånt. Nei, nå var du stygg, brum, brum. Det. Jo, ja, men altså. Jeg synes noe, i hvert fall det virker som om hun er veldig interessert i det da. Men hør nå, en annen ting Erna Solberg har gjort, hun har jo maltraktert og sodomert hele skolesystemet. Hun har jo innført, nå skal det være en ny seksualundervisning hvor de viser analmassasje og sånt noe til barna. Ja, men det var kom igjen da, nei, du kan ikke hele tiden. Du kan ikke støtte dette greiene her. Altså, jeg får vondt av Erna. Fordi at hun prøver bare å være modigjord. Du vet, Erna og Brundtland, disse er mødrene som ble lagt der nede, brum, brum, på kloningssenteret. Og de ble nettopp lagt for å være modigjord, kan ja, men, du tro da? Ja, men modigjord handler jo om å kunne gi omsorg og omtanke for andre. Ikke om å bli like svær kjærl som modigjord.
Ja, men... Når spiser kake og pølse, rekesalat og hamburgere og tapasboller. Når hun ble valgt som statsminister, men... så... Nei, vent litt da. Når hun ble valgt som statsminister, så tråkket hun opp i butikken med bildet av seg selv med tapasboller. Sammen med han Sindre Finnes på meny. Jo, jo. Det var det første hun valgte å vise frem, at hun var så flink på å kose seg. Ja, men hva har det med at hun er en type av statsminister å gjøre? At hun liker å spise is og boller, og det reagerer jeg litt på. For jeg har sett på nettet, og jeg synes du er ganske nedverkende. Nei. Og selv om hun pakistanske jenta du jobber med, tynn og slank og alt det der, så kan jeg fortelle deg en ting, Brom-brom. At på Aker sykehus, hvor de gjør de fleste fedmeoperasjonene, der har de fortalt både meg og Eli ganske nøye at det er ikke deres skyld. Brom, brom, det er ikke deres skyld. Og da synes jeg du er ganske stygg, altså. Ja, men det, hvis at hun ikke klarer å styre seg, at hun er en slave av belønningssystemet i hjernen, at liksom kake, boller, marsipan, disse tingene her, det overstyrer fullstendig da, det rasjonelle. Hvordan skal en sånn feit gris rett og slett styre Norge ansvarlig? Det er umulig. Hun vil jo styre ut fra sine erfaringer. Det er, du har jo ikke noe annet. Ja, men la meg nå snu hele analogen på huet da. La meg si at hvordan er det det Rothschild skal styre denne grisen? Det er jo putte chips og boller inn i kjeften, ikke sant? Ja, hvis du putter hele formelen brum-brum på hodet. Ja. Så det de styrer... Det er lett å styre. Det er lett å styre, det er det du sier. Ja, du må putte det på hodet, men altså, jeg er veldig glad i Erna, jeg sa brum-brum. Og det at hun koser seg litt med pølser og burger og sånn, det synes ikke jeg gjør noe. Altså, jeg synes hun spiller inn den rollen helt perfekt. Altså, nå så jeg det Clinton-intervjuet også, du hadde lagt ut. Hun står jo helt perfekt bak der og smiler. Det er det hun skal gjøre, brum-brum. Hun har jo gitt... fortsatt den støtten til Clinton Foundation, og hun ønsker å gi 8 milliarder kroner til Soros, George Soros stiftelse som EU-midler. Hva er det for noe? For det første, forklare meg hva EU-midler er for noe. For det andre, hvorfor skal altså, folk sulter altså, i Oslo, folk altså, ligger på gata og har ikke mat. Nå må du roe deg ned, du og hun der pakistanske damene dine, nå roer dere litt ned. For det første så følger dere ikke reglene, ingen av dere. Og det at du henger med en sånn pakistaner... Ja, men jeg kan si deg en ting. Naima, litt, brom, brom. Nå må du høre. Naima har jo rett og slett blitt forsøkt tatt rotta på av disse kreftene. Disse høyre kreftene, spesielt i den bydelen her i Vestre Aker i Oslo. Det er helt grusomt. Det er som en sekt. Jeg vet ikke hva de gjør. Møtes på nattestid og gjør for noe. Disse folkene, de er ikke normale. Ja, men altså, hun dama der, bare glem henne. Fordi hun har lagd nok problemer for oss som det er. Og det har du også gjort forresten. Men det som er greia, det er at du kan tenke deg selv. Det er ikke lønn til å gå rundt for oss folka lenger. Ingen av oss. Altså, den matten vi hadde, husker du det ordtaket, brom-brom, when we were kings? Ja, jeg har hørt det. Altså, det er litt sånn det er for oss på kloningssenteret da, altså NRK, det ligger med bruketregg, brum brum. Ja. Og det er ganske mange, altså jeg er bare en vanse på NRK, brum brum, så hadde storhetstiden på 80-tallet, brum brum, men altså alle de folka, og det er derfor vi måtte lage rompestønte, prompestønte og homsestønte. For å få opp brom-brom-seertall. Brom-brom. Ja, det var jo bare en kanal, jo, Theodor. Altså, nei, altså nå, den der, det jeg mener med rompestønte, det kjørte vi, altså, fordi vi lagde en liten sånn nisje for pakistanerne også. Vi lagde vår egen brom-brom. Ikke sånn som hun pakistaneren på din side. For hun føler vi er litt sånn ut av kontroll. Brom-brom. Men altså, vi lagde vår klone under jorda, brum brum. Er det han der? Åja, han Noman. Så, hør nå, og nå skal du høre, brum brum. Rumpestøntet i Shabana, det var min idé. Og var det din idé? Det synes jeg var smakløst. Jeg skjønte ikke poenget engang. Nei, men hva? Fordi jeg tenkte, hva trekker kunder? Det er rumpe, det er rumpe.
Er det virkelig det, altså? Homsestønte, den fant Noman på skjær. Altså, han kjørte homsestønte. Fordi hva er det nummer to de liker? Homse. Ja, altså, hvis du ser på hvor mye homse og rumpe det er på, i avisene, så er det overalt, så jeg tviler ikke. Og på Iran kjørte vi da litt mer classy. Vi kjørte Oscar-stønte. Så. Ja, men hun fikk jo ikke lov å reise til India engang, fordi faren hennes var fra Pakistan. Nei, men det har med hele tiden med image. Altså, ut av deg er jo kult. Hører du? Ja, ja, ja. Og det jeg bare prøver å si til deg, at alle disse stønta, de har mange av de er mekket med kloningssenteret. Det er mekka der, mekka. Men han Jens Stoltenberg, ser du han der nede? Han er der hver dag, og han altså, nå, som jeg sa tidligere her, Brom, nå er det, altså, ditto, Siv, ditto, nå er det snart virkelig morna Jens, Brom. Begynner klonen å bli dårlig, eller? Altså, klona defekte, mange av de defekte, brom, altså, de funker ikke, se på meg, jeg gråter jo mine bamsetårer igjen da, fordi... Men du, kan jeg spørre deg, for jeg har hørt en sånn jakthistorie om Jens Stoltenberg, som var på en fest, og var kledd ut som en beduinkvinne, og sto inn på et toalett mens en annen fyr tok og gjorde sitt homseopplegg på han da, inne på det toalettet. Forstår du hva jeg mener? Altså, jeg er ikke enig med det, men det går jo rykter hele tiden. De fleste der nede på kloningssenteret er jo homofile. Det er mye rumpepuling. Unnskyld, brom. Men det er mye rumper i veien, kan men, du si. Og Jens, det går rykter om at han har bare sånn der. Brom, hva de kaller det? Sånn trophy wife. Altså, kona er jo ikke noe trofé, men altså bare en sånn... Dekoperasjon? Ja, altså hun er jo ikke noen trofé, og at han er homo, men her er kløet, og det kan jo jeg fortelle dine, hva kaller du det, fans. Og nå kan dere høre det direkte fra Theodor, brom. Det er jo at Jens Stoltenberg og hele familien er transer. Brom, ikke si at dere hørte det fra meg, ja. Brom, det var det, Henrik. Der fikk du noen saftige nyheter. Ja, men det er jo veldig rart at en sånn liten klikk som Thorvald Stoltenberg får sånn høy posisjon i FN, Gro Harlem Brundtland i Verdens helseorganisasjon, Torbjørn Jagland i Europarådet, Jens Stoltenberg i NATO. Hvor er det Erna skal den nå da, når hun er ferdig? Vet du hva som er morsomt før du fortsetter, Brom? Alle de nevnte nå, de kjenner vi fra kloningssenteret. Brom. Gjør dere det? Absolutt alle. Og det du vet, det er ikke mennesker. Det er det du må fortelle dine followers, ja. Brom, som de kaller det. Det er ikke mennesker. Ja, vi må legge ut denne her på Deep Yoga på podcasten, men det må jo som sagt bli om 6 måneder da, når du har fått kommet deg unna og gjort de forberedelsene du må. Altså, nå har jeg, folkens, det her er Theodor fra 80-tallet. Ja, men Theodor, ikke gråt. Ikke gråt. Det går bra. Jeg kan love deg, på denne tiden her, så ligger du i ny kropp, slapper av på en sydavsøy i Karibien, som ikke er infisert av pedoer enda, og kuleren med en kokosnøtt. Helt ærlig, bare snakk åpent. Det du sa deg, Henrik, det varmet hjertet. Hver gang jeg snakker om... Tenke på 80-tallet, så begynner jeg grått. Ja, jeg skjønner det. Det var jo kult også, jeg husker på 80-tallet. Jeg var jo bare en liten kid med tynne bein og store knær. Men det var noe uskyldig fortsatt over 80-tallet. Vi var ikke klar over hele sånne kloningssenter og sånt noe. Ja, men altså, jeg er jo en klon, og det jeg savner mest av alt. Det var rampelyset til 80-tallet. Jeg var så populær, vet du.
Og brum brum, og overalt du kunne se VG, Dagblad. Til og med, jeg og Eli var til og med fullside på Aftenposten. Ja, ja. Det er jo, det er ikke så rart. Det er Aftenposten. Ja, det er jo ikke så rart. Det er en sånn Israel-USA-megafon. Men nå kan jeg i hvert fall si deg det, at de tidene er forbi. Og når vi er ferdige og ute med den her, så har du ikke noe fremtid i kloningssenteret heller, så du blir nødt til å gjøre omkalfatringer, altså. Og finne på noe annet. For det her kommer ikke til å la deg leve lenge etter dette her. Altså, Henrik, nå skal du høre her på meg. Sorry at jeg har fått litt sånn der, litt sånn har rundt kantene personlighet. Ja, jeg... Altså, nå sitter, dere ser jo ikke dette her ute i tusen hjem, men nå sitter altså Theodor her klar med en sigarett. Har du begynt å røyke der nede også, Theodor? Og hva er det du røyker for noe forresten? Blom, blom, det er for å dempe ned sorgene. Altså, det har vært mange traumer der nede, kan du se da, blom, blom. En del traumer, og altså det stemmer som hun pakistaneren du kjenner sier om mind control. Altså, ja, de driver med sånn... Det stemmer på en flekk, brum brum. Trauming og seksuelt misbruk og drap og sånt noe for å lage vegger i hjernen, da, som man ikke skal klare å tenke selv, men gå mer som en sånn robot på autopilot, er det det du sier? Men er ikke det, gjør ikke det deg også til en robot da, Theodor? Ja, men du skal høre en ting her, Henrik, Alvin, og nå skal du åpne øra og øynene og huet og alt. Ja, vent litt da, så skal jeg ta så fyre på for deg her. Ja, jeg hører det. Fordi hele kluet nede på kloningssenteret, hvor vi alle henger sammen nå, altså, det er helt forferdelig der, altså, brum brum. Det er at vi skal få evig liv, brum brum, så jeg har ikke noe å si. Fordi at de har tenkt å lage 1000 bamser av meg, brum brum. 1000 bamser av meg, Henrik, brum brum. Det hørtes jo litt skummelt og rart ut, egentlig. En sånn armada med Theodorer som kommer, liksom, rekenes. Ja, men tenk deg så deilig for meg å tenke på at uansett hva som skjer, så er det 1000 til akkurat som meg. Altså, litt det, dårligere det, format. Men Theodor, var det Jeffrey Epstein også var opptatt av det? Klone sin egen DNA i en ny menneskerase? Og han har visst mange det... ganger der nede. Han har vært der med legen og hilset på meg, og han likte ikke meg noe særlig da. Har han vært legen på Rikshospitalet? Han legen til Mette Marit... Christian Bjøro, har du sett han der nede? Og han, alle er redd, han, brum, brum, han er ferdig. Er det egentlig en dame? Altså, jeg vil ikke være den, ja, men dere har nevnt dette her før, dere på nett, på sånne tranny-greier, brum, brum. Men det jeg kan si til deg og dine lyttere da, lytterne dine, det er bare sånn ha-ha-sikre fra kloningssenteret, brum, brum. Ja. Det er jo at disse legene der nede, de har allerede klonet 500 av seg selv. Det ligger allerede 500 av Bjøro der nede. Klare til arbeid. Og de kommer en og en hvert år. Så er det sånn at det kan bare sånn fungere det, for å forstå det, er det sånn at bevisstheten flytter fra den opprinnelige Bjøron til en klone, til neste klone, til neste klone, så det er sånn de får evig liv da, at det bare hopper bevisstheten til neste klone. Bingo! Brum, brum! Ja, nettopp, de putter inn bevisstheten, altså det som skjer da, sånn som de gjør på mange her på kloningssenteret, det er at nå folk har sover, og er i det de kaller sånn REM-sleep. Ja. Da tar vi bevisstheten, dommers. Åh. Og da tar vi bare og putter dem i klona. Åh. Og eier på en måte bevisstheten, da, kan du... Hvis du forstår hva jeg mener, ja, brum, brum. Det er litt vanskelig å forstå. Nei, da, jeg forstår det. Men problemet som har begynt å oppstå, brum, brum. Sorry at jeg er litt sånn hard rundt hjørnet når jeg prater, altså, men det har vært et tøft liv nede på kloningssenteret. Det er at... Det begynner å bli dårlig modell, da. Og på hver eneste klon begynner å bli støggere og støggere, Bams. Det blir verre og verre, ja. Nå sprakk du helt. Det går bra. Ikke gråt, Theodor. Så. Ikke gråte. Det er jo det her som er...
Altså, det hadde vært mye lettere å bare innse at døden er døden. Vær fornøyd med det. Det er et liv etter døden. Hvis du bøyer deg for Gud og det guddommelige og sånt. Ja, men jeg begynte å grine akkurat nå på grunn av at bamsen ble faktisk støggere og støggere. Brom, brom, og det synes jeg er også litt trist, sånn som på 80-tallet, vet du. Brom, brom. Men før vi avslutter, og du liksom legger inn denne her arven her etter deg da, Theodor, er det noe spesielt... Er det noe spesielt du har lyst til å avsløre? Har lyst til å avsløre noe? Før du drar? Altså, er det noe vi som mennesker trenger å få vite så vi kan beskytte oss selv da? Det er det jeg spør om. Fordi, folkens, Norge, alle ute på byene og landsbygda, alle dere der ute, brum, brum, dette er Theodor. Vær på vakt. Mye krøllbøll, og mye stemmer ikke. Og dere kommer til å få se det nok en gang. Hva med 5G? Hva med 5G? Hva skal vi gjøre med 5G? Det er allerede i gang. Ja, det skjer allerede. Hvordan virker det på oss mennesker? Blir vi styrt av 5G? Er det sånn som de sier at det egentlig er et militært våpen for å splitte folkemengder og kontrollere sinne til folk? Ja, de kan til og med få deg til å bli sint. Og krangler dere imellom, og så kommer barnevernet og tar barna dere, for dere krangler for høyt. Det kan vi planlegge for dere, brum, brum. Ja, så det er i hvert fall en ting å passe seg for da. Men en annen ting også, når du først nevner det, en ting er at du kan bli fy forblandet og banke opp unga dere, så du blir tatt fra, deg, fra barnevernet, brum, brum. Men en annen ting er jo at du blir jo sengeliggende, fordi det ødelegger jo hele immunforsvaret, sånn som chemtrails. Hvis du sjekker opp, hallo Norge, brum, brum, det der ute, Norge. Uff, ikke gråt, ikke gråt. Jeg skjønner, det her er heftig. Tenk for meg å ta inn dette her, og alle andre å ta det inn. Nei, jammen ikke det. Jammen ikke greit. Så det er liksom, vi er inne i Ragnarokk, vi da. Dette her er jo veldig nært Ragnarokk altså, og endetiden. Altså, brom, brom, jeg begynner å krone hele tiden, men Norge er du jo... Ja da, Theodor, så... Jeg savner dere, men jeg kan bare si en ting at Senge... Det ødelegger hele immunforsvaret, så du blir sengeliggende og får kreft, og bare ta en titt oppi. Får jeg kreft av 5G? Jeg må skru ned de boksene, ja, sånn jeg ser det. Altså, bare se en titt oppi himmelen, brom, brom, så skjønner dere alt, og da forstår dere at Theodor har snakket sant hele veien, brom, brom, og jeg savner dere, og jeg savner lampelyset, og nå kommer jeg til å gå undercover, brom, brom, men bare husk en ting, Norge, by og landsby, brom, brom, pass dere, nå kommer alle de folka her ut fra kloningssenteret snart, og dere får se dem, brom, brom. Åh. Er det mulig å se to Erna samtidig? Eller er det bare en av gangen alltid? Brum, brum. Sorry, jeg måtte spise litt her også. Altså, du ser jo at Hillary er jo en klone. Clinton. Ja. Hun viste jo seg to ganger på samme tid. Ja. Og da tok de og knerta hun. Ja, stemmer det. Det var to stykker Når det gjelder Erna, så tror jeg det kommer til å fjerne det ganske noe, snart. Det var jo når Hillary var i Norge, da. At ja. Det var en fyr som bare, hun er her i Tennessee eller noe sånt, på en konferanse. Stemmer nettopp, det? Nettopp. Men det de kommer til å gjøre med Erna, en annen nyhet, det er de kommer til å gjøre Erna fjerne. Brom, brom. Skal hun ikke være statsminister så mye lenger? Nei, de sier at de har ikke hverken bruk for henne eller han der Jens lenger da, selv om han ble sekretær for NATO. Nå skal ikke jeg si for mye her, altså, brom, brom. Så han også er på vei ut, altså? Jeg bare sier Norge. Norge, landsby og by. Bare ta en titt på bildene av Jens og Erna, brom, brom, så ser dere alt. Jeg har ikke mer å si, og nå må jeg gå, Henrik. Ja, greit da. Undercover, brum, brum.
Ja, men det ønsker jeg deg lykke til med, Theodor. Og så lover jeg at jeg skal ikke gi ut det her før tidligst desember. Eller hva sier du? Helt perfekt. Men nå må jeg gå, altså. Ha det. Ha det, folkens. Norge, landsby og by. Brum, brum. Ha det, Theodor. At alle nordmenn i by og bygd, ikke sant? Det er det du skulle si.